I dag er det 1. mai, og russen skal døpes. Hva er det beste med å være russ? Samholdet. Nei, det er å ha mange venner og være lamme. Det beste med å være russ, det er fellesskapet og det vi gjør sammen, alt sammen. Definitivt å kunne si at man er ferdig med videregående snart, og å kunne feire det med venner som man har vært lamme i 3 år. Og... Jeg er enig med det venninna mi sier, og så er det det at vi kan på en måte dumme oss litt ekstra ut uten at det gjør noe. Jeg tenker det sosiale og det at alle normer fer ut av vinduet i et par uker. Det er ganske deilig. Det er nok det sosiale å gjøre mye artig i lag med venner og sånt. Å gjøre russeknutene i lag med venner. Ja, jeg er enig i det å gjøre russeknuter. Egentlig de som er litt dum, som du egentlig ikke ville gjort det vanlig. Å gå på polferd, på ski inn på polet. Det er gjerne det sosiale og det å feire at man er ferdig på skolen, eller blir ferdig på skolen i år da, i lag med de du har gått i lag med. For meg så er det å henge med venner, ha det gøy. Å ja, drikke selvfølgelig. Følg deg inkludert. For de som er heldige da, fordi det er jo noen som ikke er inkludert hele russetiden. Det er ikke så mange her i Harstad som ikke har noen å være lamme i, men i store plasser så er det noen. Hva er det beste med å være russ? Nei, det er jo festinger og stemninger rundt hele greia. Hva være med venner hele tiden? Nei, det er jo å drekke seg dritings hver dag. Det at vi kan møtes som en gruppe og ha samhold og kose oss i 17 dager før vi slutter på skolen. Å drekke seg skitings uten at folk dømmer deg. Nei, det er vel festinger og å være sosial med kompisen. Nei, så det å være sosial, det sosiale ved det er veldig artig, og så det å feire og være ferdig med videregående er jo kjempeartig. Kunne drekke seg dritings mer enn en gang i uka. Ja. Var det mordig bak denne? Ja. Hvordan forholder foreldre seg til russen nå til dags, tror du? Jeg tror de fleste bekymrer seg litt, men de klarer seg nok. Nei, de må møte nye folk. Det sosiale. Hva er det beste med det sosiale? Drikkinga, vel? Første ut er Alexander Bertelsen. Ja, jeg døper deg, Alexander Bertelsen, til russenavn Bert. Samler du på russekort? Ja. Hvor mange har du? Flere hundre. Har du mange russekort? Jeg vet ikke. Hvordan er det å gå opp til russen og spørre om russekort? Får dere det som oftest? Ja. Hvordan synes du det er å spørre russen om russekort? Litt flaut. Men det er ingen som sier nei, sant? Nei. Har du mange russekort? Jeg har ikke telt dem. Hva du synes om å spørre russen om russekort? Litt flaut. Litt flaut. Hva er utfordringen med å være russ? Noe er jo at russen har fått et litt dårlig rykte, og derfor ser folk kanskje ned på russen og er litt negativ til hele feiringen. Det er vel å beholde de gode karakterene da. Ja, hva som gjør at man ikke beholder dem? Du bruker jo mer tid på andre ting da. Jeg tenker at det er på en litt vanskelig periode siden vi kommer opp til de avsluttende eksamenene som vi har forberedt oss til gjennom hele videregående, og skal vi plutselig begynne med masse festing. Det jeg merker selv er jo at man ser gjerne på russen som altså ett da. Man blir merket på samme måte på et vis, sånn at jeg drikker ikke alkohol selv, så man merker jo at det er litt fordommer da. Utfordring. Ikke for meg, men andre. Det kan hende du får mye press på deg på å gjøre noen ting, eller drikke med, for de som ikke drikker, det kan være press. Ja, drikkepress. Ja. Feste hele tiden, for jeg blir sliten. Nei, det er jo sånn som dagen i dag å stå opp. Nei, altså, det ble jo ganske sent i går, altså. Nei, det er jo bakrusen som kommer. Ja, nei, det er det å stå opp tidlig. Det var promille, så du kan ikke kjøre bil. Så da må du ta buss. Eller så er jeg litt avhengig av Øystein da, men han har jo promille også nå, så det er jo jækla flott. Så det er ikke bare å komme seg rundt. Komme seg hjem om kvelden. Og vite hvor mye drekker man skal. Nei, det å komme seg rundt som han sa i Jassi, kan jo være en jævla utfordring på kvelden. Og ikke være dårlig neste morgen, kanskje? Litt det samme som han sa. Eller kanskje ta imot klager fra eldre som gjorde det samme da de var på våres alder. Jeg tror det kommer litt an på hvordan person man er da. Men sånn så, det er jo mange som ikke har russegrupper og ikke har noen å være med i russetida. Og det vil jeg tro er det største problemet, at de kanskje føler seg mer utstøtt når alle springer rundt i røde dresser i lag. For det meste egentlig holder seg våken og følger med på skolen. Skolen blir glemt litt i noen uker. Det er vanskeligste å holde seg i livet. Altså, til syvende og sist. Det største utfordringen vi har. Å holde seg i livet, det er jo en fordel da. Det burde jo være en fordel. Vi får jo se hvordan det er etter i dag. Det er kanskje det å få politiet til å stole på oss nok. De er litt sånn streng i år. Jeg tror de ser på de versting-tilfellene. Kombinere skole, jobb og drikking. Og du er pappa her? Jeg er pappa til begge to. Jeg synes de er eksemplariske, selv om de sier at de er mye på fest, men de gjør det bra på skole og jobber og sliter. Så stolt pappa. Var du russ? Jeg var svart russ, ja. Gjorde du mye sprell? Ja. Jeg er veldig glad for at ikke Instagram og Snap og Facebook var på den tiden. Det var alt for denne gang. Husk å følge Harstad-tidene på Instagram og på vår YouTube-kanal.